med eventyrligalaksen nekter prinsesse Leia å la seg true. Darth Vader, bare du ville våget dette. Flere meldinger blir overført til dette skipet av opprørsspioner. Jeg vil vite hvor planene de sendte deg ble av. Dette vet jeg ingenting om. Jeg er medlem av Imperiets senat på diplomatreise til Alderaan. Du er med i opprørsalliansen og er en forræder.